Velkommen til ViewGuard installasjonsinstruksjon. Mitt navn er Ida, og jeg er din ViewGuard produktspesialist. I dagens installasjonsvideo så vil jeg demonstrere hvordan du skal installere følgende ViewGuard-produkt. ViewGuard Crystal Clear High Gloss Screen Protector. I dagens utgave vil jeg bruke en Apple iPhone 4S. ViewGuard produserer anti-glare privacy-filter for et utvalg av mobiltelefoner, laptoper og laserprat. Om du er usikker på hva størrelse du trenger, så ta gjerne kontakt med oss på www.viewguard.com for en anbefaling. Steg 1. Skru av skjermen din i 30 minutter, slik at den kjøles ned til romtemperatur. Dette gjør det mer anvendelig å installere ditt ViewGuard-produkt. Steg 2. Rens skjermen og området rundt skjermen for å fjerne støv, flekker og fingermerker. Til det anbefaler vi å bruke et ViewGuard alkoholfri antistatisk LCD-renseserviett for å rense hele displayet. Og avslutt slutt med mikrofiberkluten som også ligger med i pakken. Dersom du ikke har renset skjermen din på en stund, eller bor i et område med røykere eller husdyr, så anbefaler vi at du renser skjermen din flere ganger for å fjerne eventuell smuss og støv som har fastsatt over tid. Steg 3. Hold skjermbeskytteren over skjermen for å forsikre deg om at den passer. Steg 4. Skjermbeskytteren har to sider. Den ene er markert med et ett-tall, og den andre er markert med et to-tall. Ta for deg den siden som viser ett-tallet, og fjern forsiktig plastikken. Begynn fra ett av hjørnet. Legg så på skjermbeskytteren, og for å forhindre eventuelle luftlommer, så kan vi anbefale at du bruker et kredittkort til å dytte boblene mot en av sidene på skjermen. Støv eller rusk som blir sittende på under skjermbeskytteren kan fjernes ved å ta på skjermbeskytteren og bruke den saltklevende siden av cellofanteipen til å plukke ut uønskede partikler. Eventuelle luftbobler vil også forsvinne etter 72 timer. Fjern så beskyttelsesplasten som er markert med to-tallet. Nå er du klar til å jobbe med skjermen din som er godt beskyttet av en teknologi utviklet av ViewGuard. Husk også å besøke vår internettside på www.viewguard.com for å lære mer om andre ViewGuard-produkt, som for eksempel ViewGuard Anti-Glare Privacy Filter, ViewGuard Anti-Glare Matte Screen Protector, ViewGuard Crystal Clear High Gloss Screen Protector og ViewGuard LCD TV Anti-Glare Filter.